dobbelt så mye karbon skjuler seg i permafrost. Dramatisk for klimautviklingen, viser ny rapport, spør Dr. Neil Hamilton i WWF i nettmøte. Også her i Canada Stanley National Park finnes det karbondensing i form av permafrost. Permafrost er områder der det er frosset hele året. Der tines ikke jorden om sommeren, sier Patrick Lewis i WWF til Dobbelåde. Lewis forklarer videre at permafrosten holder på karbonet. En ny rapport viser at permafrosten inneholder dobbelt så mye karbon som man hittil har forestilt seg, sier Lewis. Det er mer karbon enn det som allerede finnes i atmosfæren, allerede, sier Lewis, og forteller at dette uten tvil er svært dramatisk.